er veldig viktig å markere at Oslo det skal være en by for alle. Der både den lille jødiske minoriteten vår og de som har bakgrunn fra Palestina, de skal føle seg trygge og sett og inkludert. Det er en internasjonal FN-dag i dag, der man viser solidaritet med det palestinske folk. Og vi vet at over 5000 barn har mistet livet. Det er mer enn 275 skoleklasser, så er det naturlig å minnes dem i dag. Og derfor så har vi avholdt en minnemarkering for den lille jødiske minoriteten, sånn at vi kunne minnes de som var offer for terroren den 7. oktober. Det gjorde vi på lørdag. Og så er det en tilsvarende minnemarkering for alle de som har mistet livet på Gaza i dag.